I 2013 investerer Norge 200 milliarder i oljesektoren. Norge har tjent seg rike på en veksende oljeindustri, men etter olje også. Du vet, vi har flere bein å stå på. Vi må flytte penger og arbeidskraft over til de næringene som barna våre og barnebarna våre skal leve i framtiden. Regjeringen må syte for å starte en styrt avvikling av norsk petroleumsvirksomhet. For å gi rom til 100 000 nye grønne arbeidsplasser. Hvert år kastes det mat i Norge for 18 milliarder kroner. Jeg synes vi skal ta denne maten i bruk ved å sende den til matsentraler, så kan gi den videre til folk og institusjoner som trenger det. Vi burde jo bruke den maten vi har produsert. Burde vi ikke? Helvete! Først så legger de ned alle fiskbrukene. Snart i hele Nord-Norge. Og så bunntråler man havet. Så man fisker opp fisken på feil tid, på feil sted. Og så kjører man all fisken ned til Møre. Og når alt det er gjort, så finner man ut at man skal bore etter olja i selveste haremet til torsken. Går det an å bli mer gorkuk i høyet? Hæ? Hva vil du si? Vi må huske på! At det er fisken vi skal leve i framtiden, ikke olja. Vi fjerner de omsettelige kvoten, sånn at kystfiskerne også får litt av det, ikke de store trålerne får alt. Så trenger vi at mer av fisken kommer i land der den blir fisket, i lokalsamfunnene til fiskbrukene. Nei faen, det der må vi ta om igjen. Energi kjempet imot bakke. I fjor fikk den norske oljeindustrien 25,5 milliarder kroner av staten i støtte. Samtidig vil den nåværende olje- og energiministeren kutte all støtte til fornybar energi i Norge og EU. Gi meg havenergi! Gi meg energieffektivisering! Gi meg en lykkelig slutt på det norske oljeeventyret! Siden jeg ble født, så har omtrent halvparten av alle landbruksbedrifter i Norge blitt lagt ned. Dette har skjedd hovedsakelig på grunn av dårlig lønnsomhet i landbruket, og som igjen fører til at vi får en dårlig utnyttelse av de norske landbruksressursene. Dette er noe vi må klare å snu. Vi bønder må få betalt for den maten vi produserer. Et årsverk i landbruket må svare seg like bra som et årsverk i hva som helst andre fagarbeideryrker. En bonde, hvor enn han bor i landet, må kunne leve av å være bonde uten å være kommune. Au! Uten å være kommunearbeider eller brandmann på sy. Den norske samfunnskaka er oljebasert. Dessertgenerasjonen er den siste som kan leve i forbruksboble, utpløst på å begrense fossile ressurser. Vekstøkonomien vår, den overlevde ungene våre. Et mer ustabilt klima, men mer ekstremt her. I dag investerer Norge massivt i global oppvarming gjennom et av verdens største globale fond, nemlig oljefondet.
Vi må trekke oljefondet ut av fossil energi og inn i fornybar energi og grønn teknologiutvikling. Vi må ta demokratisk kontroll over oljefondet vårt og bruke det til å skape en bærekraftig utvikling for folk i Norge og i verden. Dette er den eneste politikken som er ansvarlig.